Hallo og velkommen tilbake til vloggen! I dag er vi en kort en. Alt vi skal gjøre er egentlig å trekke vinneren av konkurransen før jeg springer tilbake til saftkokinga. Så ja, jeg har en sånn... Det er en kopp, faktisk. Superkopp. Med navnene til alle sammen i. Så jeg skal ta og... Det ramlet ut en av alle ting som vokser opp igjen. Skal vi se! Der! Jeg skal prøve å gjøre det her litt mer forsiktig, så det ikke flere ramler ut. Men ja, så jeg vil si at det er ganske bra blandet. Så jeg skal lukke igjen øynene. Og trekk. Er det en? Jeg tror det, ja. Kan vi se! Og vinneren, det ble Vimly Plays Gamer. Vi ser om dere er klare å se. Kameramettet er ikke så veldig glad i å zoome, eller å fokusere på ting. Vimly Plays! Åh, nesten. Ja, ja. Dere ser noe. Sånn cirka. Så ja, gratulerer! Du vinner en, jeg tenkte å si en episode, men et eksemplar til Grim Fandango. Blir å kontakte deg på YouTube. Så ja, da snakkes vi senere. Ha det bra!